Ikke møte hun der. Det var kult da. Det passer til alle aktiviteter som jeg liker å holde på med. Rulleski, løping, sykling, langrenn, hvor jeg er avhengig av et godt syn. Jeg liker også veldig godt at man kan bytte forskjellige rammer, forskjellige fasonger og looker. Det synes jeg er veldig kult, og det passer til alt hva man skulle ha på seg i tillegg. Så da føler man seg fresh og fint.